President, at byggefeil er et utbredt problem ser det ut til å være bred politisk enighet om. Alt for mange familier sitter med ubrukelige hus og store regninger etter boligkjøp. At vi nå har en serie som heter Bygg og bedrag på TV3, sier noe om at tilfellene som burde vært ekstremt sjeldne, dessverre er hverdagen for alt for mange mennesker i Bolig-Norge. Høyre mener det er grunn til å mene at forbrukerrettighetene ved boligkjøp er for svake. Det har vi tatt konsekvensen av og fremmet et forslag i Stortinget om styrket forbrukerrettigheter ved kjøp av bolig. Her foreslår vi for det første at regjeringen skal legge frem en sak for Stortinget om å innføre 10 års reklamasjonsfrist og obligatorisk byggeforsikring eller garantistillelse ved kjøp av nybolig. For det andre foreslår vi at regjeringen skal legge frem en sak for Stortinget som drøfter bruken og konsekvensene av «som den er»-forbehold ved avhendingskjøp. Å koble vekk intensjonene ved lovverk ved en slik formulering kan være en betenkelig utvikling. For det tredje vil vi at det i denne sak tas stilling til innføring av obligatorisk tilstandsrapport ved avhendingskjøp. Og endelig foreslår vi at det legges frem en sak for Stortinget med en utredning av frivillig servicehefte for bolig. Forbrukerrådet hevder å motta mellom 10 og 20 000 henvendelser om boligproblemer. I gjennomsnittet utgjør byggefeil 4% av verdien av en nybygd bolig etter overtagelse. For et boligkjøp på 3 millioner kroner utgjør dette i gjennomsnitt rundt 120 000 i opprettingskostnader. Boligkjøp er også uten sammenligning det største kjøpet de fleste forbrukere foretar i løpet av sitt liv, og det må gjenspeile seg i den trygghet som regelverket skal gi dem. Vi har i dag en garantiordning som skal forhindre at boligkjøper blir sittende med regninger ved feil og mangler ved nye boliger. Til tross for det har vi kunnet lese om 2 kvinner fra Sykkylven som kjøpte hver sin leilighet i en tomannsbolig, hver til 1,1 million kroner. Leiligheten hadde store mangler, og de mest nødvendige utbedringene vil koste 300 000. Utbyggingen gikk konkurs, det utløste garantiordningen, men utbetalingen var ikke på mer enn vel 30 000 til den hver. Regjeringen har fremmet forslag om å utvide garantiordningen nåt, og dette forslaget debatterer vi her i dag. I Høyre mener vi at kort sikt er det en akseptabel vei å øke garantiordningen noe, men det løser ikke problemet i saken med store mangler. Vi er også bekymret over følgen utvidelsen av garantiordningen vil få for næringsaktørene i byggebransjen, fordi det kan skape egenkapital og lånevanskeligheter. Når Høyre likevel støtter forslaget nå, så er det fordi vi vet at våre forslag ikke vil kunne innføres umiddelbart. Men det må ikke være tvil om at med Høyres forslag om en byggeforsikring etter dansk modell, ville forbrukere, som de 2 kvinnene fra Sykkylven for eksempel, sluppet økonomisk ruin. Også ved kjøp av bolig i annen hånd er regelverket lite i tråd med virkeligheten. Leser man eksemplene fra rettspraksis som gjengis i media, ser praksisen for erstatning ved mangler ut til å variere i stor grad fra domstol til domstol. Dette kan vi ikke leve med. Jeg tror politikere fra mange partier er opptatt av forbrukerrettighetene. Jeg våger derfor å uttrykke håp om at forslag fra Høyre vil bli møtt med stor velvilje i Stortinget når det kommer til behandling.